du dør bingo. Nei da. Vi spammer hele bingo. Hvordan lever du? Var det en ekstra fear der? Ja, vi sparer en nuke på du. Main tank. Ja, du tenker hele fast, det går fint. Ja, vi skal med tanks egentlig. Så må vi bruke litt mana her. Bingo for the win! Hvordan er det mulig? Hva er det som skjer? Verdens beste healers. Null. Hvorfor er det ikke så fint at han var der?